Ja. Battle Royale Quads. Yes, det har kommet ennå. Deilig, deilig, deilig. Men det er løg at dere kom nå, for jeg skrev jo klokka... klokka 7, så det var godt. De kan se på streamen, følge med, så... Nei, hva er det? Jeg må bare lage en Warzone-loadout. Jeg får bare lage en. Ah, du får lage flere, ja. Ok. Ja, jeg så noe i sted, så må vi se... Oh. Ja, du bare plusser på, vet. Jeg ser at det er våpenet som er allerede level-opper. Nei! Hva skjedde nå? Det gikk ut. Hæ? Du gikk inn og ut. Jeg gjorde ingenting, jeg. Hva er det for noe? Det er du som styrer, det er ikke jeg, ingenting. Jeg har ikke trykt på noe. Jeg har ikke trykt på en dritt. Se nå. Nå gjør jeg ingenting. Så skal jeg finne noen i lobby, så dette er ut. awesome spill. Du er alene, men det er Battle Royale Quads. Jeg klikker på denne... dritten der. Herregud, ass. Ja, så dette er ut. Ja, sant? Bare trykk start. Da går det. Jeg har spilt alene, Battle Royale Quads, men du får ikke spille med kompisene der inne. That's it. Uff, og det skjedde nettopp. Jeg vil faen ikke spille med randoms folk for første gang, det gidder jo faen ikke gjøre. Faen altså. Hva er det som skjer da? Fy faen altså! Gikk han i sted, nå skal det ikke gå han. Ok. Ja, men det sa. Slurt! Prøv å reise en plass ingen her, bare for å ikke om jeg får lute deg fra en rom. Meg! Airporter, det er terminalet. Saubebonde. Ser litt ut som tørre, men det er mitt greia. Jeg går en til en orsker. Ja, nei, vel en plastikker. Hva ta faen jeg? Ja, gi en best første game han skal velge. Første game? Du er ikke kjent med map en gang i. Ingen så er det er helt nytt i kronkonge. Faen! Åh faen, jeg glemte at skimmer ikke. Hva er det sånn? Crack down, down on! Nice. Faen, jeg er så bedre. Dau. Dau gang. Fy faen, det der var det du åpne. Fytti faen, har du sett så dumt da? Det er en sniper. Danser. Det er en sniper. Fy faen, hvor er det spratt. Ja, den... Later. Skal jeg nettprøve noe? Faen, ass. Er du inne på Spellgix? Ja. Hello. Hallo? På Warzone, jeg finner ikke Mikkel. Jeg er waiting for datacenter. Det var i 10 sekunder status. Hva er det som skjer? Hei du, hei du, hei du. Hei. Hva er det som skjer? Hallo. Hører du ikke meg? Ja, jeg måtte ned hente. Hører du ikke meg? Hæ? Hallo? Lyden er helt grise. Sånn der... Hei med oss, Carl! Hei med oss! Hva ser du? Ja, jeg når ikke jeg borte den her. Ikke faen, jeg trykker jo spis! Plømmer det på første i Warzone game! Nei, det er derfor du må resse før jeg kommer til meg, for jeg bare går. Jeg må skjønne nu. Er du oppe eller? Kom igjen opp meg! Oppe! Ja, jeg ser! Oi, ok, to kom på meg! Faen, altså. Uff. Det er det som markerer deg, ikke sant? Det er rett ute nå. Det er kanskje til å gå. Faen, der ja! Faen, altså! Første gulag, win! Faen, vi har rått oss. Det
Jeg blitser deg her. Fann, jeg er ikke med på den. Det var jeg, ja. Blitt. Blitt best. Her. Der. Nå får du backpacken. Her. Skynd deg, støggen. Fy faen! Du begge to alene. Lurer på om jeg var på den marken, altså. Å, drona! Heu! Hæ? Kan du drepe meg med drona? Hva faen? Ja, det er bombe på han. C4. Må si fara, vet du. Han er... der. Jeg kjøpte deg ut igjen. Ja, jeg er Marko. Left. Jeg har en på meg. Crack gun, hvertfall. Dona, død! Tok en! Dugge hora. Alle gode lagene. Hysj. Haha, sett så enkel. Nei, ei. Fuck der, du. Det. Jeg tror du skulle hatt brukt seg med de kjøttet, vet du. Fy faen, grått. Jeg kan kjøpe den ut, jeg. Ja. Nei, faen! Nei! Trykte på feil! Oi. Jeg er håndta. Ja. Jo da. Jeg skal kjøpe den ut. Om det skulle være det siste jeg skal gjøre. Faen, trykk! Jeg får ikke... Hvor er Waystation? Du er alene. Jeg er håndta. Han er inne, for faen. Herregud. Her er han. Ikke på en sånn andre ting. Herregud. Han er på meg. Jeg har en på meg alene. De er der. Åh, hjelp meg! Faen. Her er på deg igjen, bare. Det er jo sånn der semi-auto. Faen, ass. Den der er ok nå. Ja, den er det Elvi. Den er det Elvi. Nei, det er verste våpen jeg spiller. Den er det Elvi, liksom. Rett framfor nå, Truls. Den er det Elvi der. Jeg springer. Jeg ser deg. Ja. Jeg ser deg. Nå hadde det gått, så. Det pushet deg. Hei, Ola. Det pushet deg ikke. Ha på et rett spill. Hva er denne sjokkstikken da? Å nei! Nei. Husk at du må slå av proximity-chatet, Ola. Vil du ha på? Har han på, ja? Jeg vil ha han på, ja. Ja, du vil det, ja. Jeg går her, jeg. Vet du andre? Nei, det vil ikke det, vet du. Nei, det var jævlig. Ola, hva er det andre tar i? Det er gøy, det. Men nå sier ikke noe. Hva sier sånn? Hva med han? Det er med at jeg sitter fortsatt i stolen. Jeg har pushet ut åpen, så det hører ikke meg. Kjører en i sentralen, da. En safe packer. Let's fucking go! Det var helt... Er dette Kim og Mark, hva er det for noe? Jeg er ikke peilig. Det er en slags scabby. Å, ja, den er det, ja. Vi skal finne sånn der safe og eksplodere. Er Marka med, da? Det er samme. Bare at det var helt annerledes. Bare pil, liksom. Her ser du denne Marka. Bare kvit. Så den tykte jeg var litt fucka, faktisk. Ja, du, ja. Å, folk her! Oppe, nede. Kom.
Oh, nej. Oh, jag har kant en pistol. Kem. Fy fan. Requesting recon flyer. Drop one. Nice. Reviving. Jag tar in min backpack. Ah, nice. Jag går du. Jag går högre då. Tossing smoke grenade. Cracka. Incoming! Oh shit. Han ligger. Nei, men jeg fortsatt i egenkamp. Hva faen, jeg kom bort det. Nice. Vent. Ja. Kasta ned. Høyre siden ned. Kjør han. Ja. Faen, shit! Det er ikke dritt fra jævel! Må du bare slå av! Folk back! Push oss! Nå kommer ikke meg vekk! Tossing a decoy! Oi, ja! Der vi! Tok en! One shot! Skjøy, jeg likte det da. Krakka en! Faen! Krakka en folk. Jeg tror ikke det er krakke. Vi må breite. Krakka en, down han. White, R. Faen, ikke bra. Hva fyr som står rett framfor meg? Jeg så han for... Oi! En her, hos meg! Nei, du er alene. Kom ned mot oss. Faen, jeg er bak med oss, skjønner du. Oi. Jeg er død. Faen, ass. Fikk ikke jeg kill der, Ola, sånn du det? Jeg var tjukt. Du klinker helt. Ja, jeg er død. Faen, ass. Headshot meg en gang, da. Nice kill. Ja, nice kill. Jeg tror det, ja. Se folk på UMP. Du, ser. Bak oss. Jeg er så gøy med, ja. Bak oss? Der ja, du ser han. Hit han. Oi, prøv. Hit han igjen. Hit han. Nydelig. Inn i huset framfor oss skal vi ta sjans. Ja, det er folk der. Men, ja. Ja, det er en etasje. Der er han. Ikke skytt. Jeg er høyre, jeg tror. Glaset til høyre. Hva faen? Dette blir for det. A few moments later. Det blir ikke bra på denne flygingen, altså. Ja, ikke akkurat det som plager meg. Jeg synes flyet er alt for nærmere skjermen, men du ser jo ikke kartet, altså. Ja, det er bare om. Hva er det som lander kartet? Ikke bare... I know. 3-4-5. Oi. Det er så en populær plass. Hei! Hei! Det er terminal, dette her, altså. Ja, det er det. Terminal, ja. Ser du nå? Jeg fant terminal. Ja, så er du til venstre her. Nå er det gamle. Hei! Fy faen, jeg har ikke sett det der på siden av originalspillet. Faen, det var litt fett, faktisk. Jesus Christ, skal legge oss. Å, fy faen. Oi, det er sånn cash-register. Hello, motherfucker! Hello, bitch! You are a bitch, man! Your mother is a bitch. You are a bitch. Come out and face us, bitch! Pull back! Oh, downa! Oh, downa, ein der. Push fram igjen, be. Ja. Ah, slusha tega braka. Ah, transportuet. Brat, zbore, your mother is a bitch me, kak. Yeah, you too. Kan vi take alle, eller? Jeg vet ikke, jeg drepte to, bare. Come out, you bitch. Motherfucker! Motherfucker, you are motherfucker. Gå bak, eller? Ja, jeg må bare få meg... De kan få oss åpne en priksemme i det chatta. Beautiful work, my friend. Come out! Hva er det? Å meg, faen hjelp da! Jeg kjem.
Motherfucker, come to Baba! I see you, bitch! Oh my, come on, Baba! Oh, yeah! Oh, Nassau! Left shot, bravo! Stop and walk. See you, asshole! Tydelig! Er det noen våpen å stasje av rolig til meg? Ja, ja, ja. Jeg tror ikke feil. Fy faen, det legger så jævlig. Helt seriøst, du må ha den proximity-chatten oppe. Nei, ikke. Hvorfor ikke det da? Slutt av gavle og sleik, da. Hører ikke enemies jeg, for du prater med deg. Det er jo så gøy, jo.